folkens, og velkommen til, yes, du heter riktig, en ny fotballvideo. Neymar, Neymar Junior, verdens dyreste fotballspiller. 2 milliarder kroner. Please, no! Overgangsmarkedet er bare, altså det er til å svime av. Jeg skjønner ikke. Mbappe for godt over 1 milliard. Du har, nå husker jeg ikke helt hvem andre som har gått over. Altså, dere vet det selv, inflasjonen har bare stiget i vers. Det vil si at spillere har blitt veldig dyre da. Og Neymar er den dyreste av de alle. En teknisk lekkerbisken fra Brasil. Altså, han er den stereotypiske brasilianeren. Gjør syke triks og alt det jeg egentlig ikke kan. Men i dag skal vi teste om Neymar faktisk er verdt disse pengene. Om Neymar er så mye bedre enn alle andre. Om Neymar faktisk ikke er så god som alle påstår. Så ja, vi sitter her i Trondheim. Faktisk, fordi jeg har innsett at jeg har glemt noe likt. Serien er i samarbeid med Viasport. Hvorfor er jeg ikke jeg, min? Det er fordi jeg har glemt å si det greia der. 4 youtuberer skal joine. Vi har Preben Fjell, Mino Nord, Alexander fra Paradise og Tobias Fodnes. I den rekkefølgen. Vi skal konkurrere i fotball predictions, rett og slett. Jeg vil at dere sammen med oss skal se på fotball. Tirsdag 12. september så begynner CL, og da er det rett og slett Manchester United mot Basel. Denne kan du se på Viasport 1. Det er en av totalt sett 4 kanaler som Viasport har når det gjelder sport, fotball, annen moro. Vi må sette over til Preben da, for å finne ut hvem laget han heier på, men jeg tror jeg vet det. Hei, Randulis og alle som ser på. Jeg tror selvfølgelig at United kommer til å vinne, fordi at jeg er United-fan. Men jeg tror seriøst at de kommer til å vinne. Riktig nok, ikke med sånn sykt bra marginer eller sånt. Jeg tror det blir 2-1, og jeg tror Mkhitaryan og Mata skår målet. Lukaku er litt sånn, det her er Champions League, og det er tilbake fra landslagspause. Vi husker alle hva som skjedde i fjor. Rett etter pausen så var det nedover. Så vi håper at denne kampen her blir sånn noenlunde bra. Den var til deg, Randulle. It's beautiful, isn't it? Så yes, jeg heier på Basel, han heier på United. Hver er det ikke. Forutsetningsmessig så burde han vinne, og jeg burde få en veldig, veldig stor utfordring foran meg i neste episode. Men jeg vil at dere skal være med, deg, alle skal være med. Gå inn på Instagram-profilen min, linken er i beskrivelsen, eller så kan du søke på Randulle. Kommenter hvem lag du heier på, og du er med i trekningen av FIFA 18. Yes, that's right, det nye spillet som kommer ut veldig snart. Så sjekk ut linken i beskrivelsen, gå inn der, stem, og stem. Vi viser blant annet Champions League på Viasport Plus og Viasport 1, og hva ser du der? Jo. Jeg repper PSG i dag, fordi Neymar er å se der. Og hvis dere lurte... Og i og med at Neymar er bakpå drakta mi, så skal jeg rett og slett gjøre liksom challenges som er relatert til han. Dette er en Neymar-video. Jeg håper du ser denne. Så i Sander, Randulle, Laiko, Your Skills og en La Field. Vi skal ha 3 challenges, og det er ganske tekniske øvelser. Så vi kommer til å prøve det ut og se hva vi kan få til. Det kan bli veldig interessant. Før vi gjør det, så er det greit å vise dere hva vi har å by på når det kommer til Viasport. Så kjør klipp. Hvis ikke det gjorde dere gira, så vet jeg ikke hva som kan gjøre dere gira, faktisk. Så yes, folkens, siden han er en teknisk magiker fra en annen dimensjon, så kjører vi rett og slett på med challenges i hagen min, for det er ofte der man triller ball mye og blir god, egentlig. Så jeg prøver å gå liksom helt clean. Jeg har ikke på meg fotballsko, forresten. Du så også arbeidsskaden, det fikk jeg av fotballspilling, så ikke si at jeg ikke offrer meg. Kjør også på med håndleddene, altså der har Neymar alltid teip. Han hadde i hvert fall, jeg tror ikke han har skiftet det nå. Det er ikke for å se ut som en prick, det er rett og slett for å gjøre det for videoen. Og litt for å se ut som en prick, for jeg synes det er fett kjært. Ser dere den der? Den skal vi få ballen oppi. Ballen ligger der, men dere ser den ikke enda. Vi skal rett og slett stå her, chippe den oppi, og ja, jeg vet ikke hvor mange forsøk jeg trenger, men jeg gir meg ikke før jeg får den oppi. Den traff da, det skal sies. Ikke helt oppi, men den traff bøtta, så da er det en god grei... Ja, grei start. Femte nummer da. Jeg kom akkurat på at jeg må hente ballen hver gang. Ja, det er kjedelig. Hvis du lurer på hva som skjer med hagen vår, den er under arbeidelse fremdeles. Det er nærme. Det skal ikke være umulig, men jeg er redd for at den kan sprette oppi og så ut. Det er problemet. Åh, så må jeg hente den igjen. Jeg føler at jeg har fått inn siktet ganske greit. Nå skal den her oppi på det forsøket her. Jeg melder det.
Det var ikke bare bare. Uff, ødelegger hagen. Supert. Det som viktig at den går ikke for høyt, for da spretter den ut igjen. Du må liksom ta den smelle litt inni, føler jeg da. Det kan være feil. Så dere, det er så små marginer. Oi. Det der her, det er skudd. Jeg blir sliten av all den hentingen her. Altså Neymar, du er flink, det skal du ha. Nei, det er så lite følsom. Jeg kan holde knusen, vet du. Jeg må skynde meg egentlig litt, for det skal være 80-tallskonsert der borte. Og der borte mener jeg stormbanen, og det vil si rett ved siden av meg. Det var mye vanskeligere enn jeg trodde, helt ærlig. Jeg skal klare det. Nå driver jeg og tar opp video. Ikke på den nye plan. Nei, prøver å unngå det da. Ok, nå har jeg stått her lenge. Bennik, klarer du å chippe opp i dem en gang? Svagt. Mitt forsvar er her ikke fotballsko. Nei, jeg har ikke sko engang. Sett. Bytte. Ok, nå har jeg stilt inn sikte skikkelig. Nå skal jeg bare få utrettet magi. Ja, men se, du må bare, for hvis ikke du spretter den ut. Oi. Åh, så klart. Du suger, jeg er best. Du har gjort mange. Lett kaller de det der. Lett. Jeg har kva på hendene nå, fordi jeg koset meg konglet. Konglene bak meg. Men yes, we did it. Nå skal vi skyte herfra over dit. Det neste challenge, og det kan bli interessant. Jeg gleder meg. Jeg skal nemlig skyte fra det lille øyet her over mot gjæret. Det det som jeg skal gjøre akkurat nå. Tactical nuke incoming! Kanskje jeg burde plassere deg et annet sted. Du seriøs? Det er så clean hit, rett inn i bag. Uff, det er solid hit. Altså, det her går sin gang. Jeg er stolt over meg selv. Bra randulle. Bøtta for lide nok en gang. Vi går videre til den siste challengen. Så yes, folkens, da var det den aller siste øvelsen. Og hva skal vi gjøre nå? Dribble løype! Bare se på toa min, det der er arbeidsskade. Vi skal dribble, men plottvisten er, vi skal trikse samtidig mens vi går zigzag gjennom alt, og så skal vi legge den inn i bøtta på oss måte vi ønsker. Det kan enten være å hedde den, det kan være å lempe den rolig oppi, det kan være alt mulig, men jeg må i hvert fall trikse gjennom hele løypa der, og så legge den rolig ned. Det kan bli utfordrende. Om jeg er spent på hvordan jeg gjør det? Jep! Jeg har ikke tenkt på at det treet der kan bli et problem, men nå tenker jeg det. Ups, ikke la aggresjonen gå utover baller. Beklager. Forsøk 932,5. Nå skal det gå. Det er skitvanskelig. Jeg skal klare det da. Det er målet mitt. Jeg skal klare. Den der platten!
Du vet du frustrert når du begynner å kalle et tre en plante, eller en plante? Det er faktisk et veldig godt spørsmål. Tre en plante? Det er jo det. Jeg hater deg. Jeg trodde helt ærlig at jeg ikke skulle bli svettet av det her. Er det der i det hele tatt lovlig? Er det greit? Er det fair? Verden Gud, hvorfor? Jeg har en plan! Jeg er så sliten! Vilt sagt happy. Åh, der ligger den. Jeg ble svett og god, men hvem klarte det? Randulle, tvilsomt litt, men altså, jeg triksa meg gjennom en gang, så jeg beviste det. Men ja, folkens, det var videoen. Vi har dribblet oss gjennom. Vi har rett og slett skåret i den bøtta der. Vi har gjort det tre ganger. En chip, en passning, og nå en dribbeløype. Videoer kommer fortløpende, og da mener jeg fortløpende. Følg meg på Instagram, for det er der shitten skjer. Så yes, bare sjekk ut det. Shout out til Neymar. Grunnen til at jeg bruker den og også har video til han, fordi jeg håper de vinner CL i år. Jeg har virkelig troa på de. Det er deilig å se at vi har flere utfordrere nå. Det er ikke bare Barcelona og Real Madrid. Selv om Real Madrid har vunnet den to ganger på rad nå. Mitt navn har i hvert fall vært Randulle. Takk for at du har sett på denne videoen. Det blir en serie. Fotballkongen, jeg gleder meg svært mye. Vi snakkes i en helt annen video, en helt annen gang. Adios!